at kjerka opp i parken sto i brand. Det var mange som tok veien, som førte de måtte dra. Og det små hus og stille gater mellom Gerjebær og Etterstad. Flammene dansa i kvelden, lyset mot oss en bak. Så Vålerenga kjerke fikk i mæren kjørt et tak. Fikk i mæren kjørt et tak. Parken store menn som hadde spilt fotball siden dem var små. Siden var helter for kranen på store stå. Joachim, unge vi er så kjekke, lykkelig og greit.